Hei, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode med Lasse, som spiller TTT. Garry's Mod. Med? Farri. Med August og Jonas. Ja, August. Så. Og Jonas. Ok, jeg sier ikke det der med. Og Farri. Og Farri igjen, ja. Innesant. Farri! Du bør fortelle meg at det er... Og Martin! Altså, sykt. Ja, Martin vet ikke noe her. Nei, ja, men jeg vet at det er å spille greia. Faste. Ferry! Ja? Kan jeg skyte deg først? Ja, skyte meg først. Nei, den er redd oppe en server. Jeg måtte bare ta den vekk fra sentholden. Sorry. Yo! Du! Esh, kan jeg skyte deg i foten? Ja. Yo, du skjøyt! Ikke! Som dere ser, så skyter jeg gust, og... Nei! Se! Det var ikke i foten! Der er det! Det var ikke i foten, nei! Det var faktisk i hodet! Jeg har mest poeng! August, ikke trykk! Jeg har mest poeng! Ja, her ser du poeng. Jeg har 9 poeng! Den ligger dårlig! Det er faktisk mye greit! Jeg ligger på andre plass! Nei, du ligger på 3 poeng! Jeg har 9 poeng! Det er bare du som lever! Det er bare du som overlever, tror jeg! Ja. Kjøp, ikke meg! Er det rett jeg falt med? Ikke trykk på shift, for det er... Shit! Nå falt jeg ut i vannet! August! August! Ja? Ikke all shift og greier. Hva skjer da? Ekko. Ta det av! Lik av! Trykk på tab, og så kan du bare mute meg. Ja, men ja, greit, da må alle gjøre det. Ja, greit. Bison? Mac. Innocent. Jeg ser Marvel Lasse. Det er Marvel Clan Lasse. Eller Lasse, det er ikke Marvel Lasse. Det er en dude som løper deg bort, jeg vet hvem det er. Jeg ser også Ferry. Det må sikkert Martin. Jeg skal bare opp her. Jeg kan se hvis du duden. Jeg har chill. Jeg må si det, Lasse. Rapp av, jeg har bare sikt i hod på deg. Jeg har ikke sniper, jeg har shotgun. Det ser veldig ut som en sniper. Jeg har bare sikt i hod på deg. Slapp av. Jeg har shotgun. Jeg er shotgun. Da kaster du sniperen da. Nei. Jeg har fortsatt sikt i hod på deg. Og det er rifle, August. Skjøyte? Nei. Åh, det er VM. Jeg sverger, jeg skjøyte ingenting. Jeg skjøyte ingenting. Jeg sverger. Ja, greit. Chill. Se, jeg legger dem på våpnet! Peace! Peace, deg. Ooooooh! Faen, jeg er så kjøpt spart. There you get! Åh, det lukter veldig dyr her. Ja! Ferry! Nei, la oss... Nå skal det gøy med hvem kan det. Se på meg! Jeg er en kanin! Men Lasse... Nei, jeg må skyte han! Ja, hva? Fortell hva TTT er! Ja, TTT er som... Trouble in Terrorist Town. Det er som, hva heter det på Minecraft? Trouble in Mineville? Trouble in Mineville. Og det vil si at, En er traitor, nei, terrorist. Resten er innocent. Terroristen skal drepe alle de andre. Hvis vi er fem stykker, så kan vi, har vi en detektiv også. Så besakelig en av oss blir en traitor. Og han skal prøve å drepe de andre, uten at Innocent skal finne ut at han er den, og drepe han. Ja, så... Traitoren får da poeng. Og du mister karma. Og jeg er Innocent. Du mister karma. Hvis du dreper en sivil, så mister du karma, ja. Ja, karma er... Jeg vet ikke hva karma egentlig er brukt for. Og nå som det skal... Karma finnes jo i virkeligheten. Hvis du gjør noe dumt mot andre, vil noe dumt skje mot deg. Ja, ja, men... Og nå står det oppi... Eller nede i hjørnet mitt at jeg... Er Innocent. Hei, Lasse. Hallo. Jeg tror aldri jeg kan skyte i foten, men jeg har ikke en pistol akkurat. Nei, jeg har aldri ikke pistol. Men jeg vet hvor det er en dårlig en. Ok. Ja. Men, så du må prøve å... Hvis traitoren dreper folk... Ja. Da, hvis du har dårlig karma, så tar du mindre... Nå skyter meg! Det var ikke meg. Jeg skulle hente pistolen. Ja. Det er en som står og sniper meg. Jeg har pistol i hånda. Jeg tror det er VN. VN har sniper. Og står en sikte veldig sånn... Hallo, August. Nei. Du? Hallo, ja. Nei, VN har ikke sniper. Nå er jeg redd. Jeg prøver å finne, jeg har ikke hatt noe. Løp, August. Jeg leiter etter sniper, det er en sted jeg vil ha. Jeg ser Lasse. Eller Riffle, eller noe. Kan Lasse prøve å drepe meg? Nei, jeg prøver ikke å drepe deg. Jeg fikk den der... Jeg fikk
Hun skjøt meg rett ned i det jeg dro bort fra deg. Hasigen! Det er en så spennende skjult på Skype. Ja, det er sikkert Martin. Ja, det er sant. Det er ikke Og ja, og så har vi sånn at... En regel hvis han... Ja, hvis jeg dør, så kommer jeg til å lage lyd. Kan du... Men... Du kan ikke si... Da blø litt mange ganger jeg sier når jeg drepte deg. Men jeg ser bare ved Lasse. Ja. Wow. Ja. Jeg så på sikker for meg, Lasse. Ja. Kan du slutte å kalle meg Marvel Lasse? Sorry, Marvel Lasse. Skal jeg kalle... Jeg er Marvel Lasse. Det var ganske bra. Hvem er du, August? Døgnet. Ja, selvfølgelig. Jeg hoppet ned. Du ser kroppen min ligger i vannet, men ikke langt fra din. Jeg fant kroppen til... Ut fra stolen. Hvordan kom han seg ut av ting igjen? Kontroll. Jeg skjønte det var Lasse som sier kakka. Hvorfor det? Nei, det gikk litt sånn bare. Jeg fikk bare en følelse for deg, så jeg tok en råsjanse, og det var det faktisk, så... Ja, men... Nå... Nå, Asse, nå må du ta det litt grann med ro. Ok? Dø! Du! Dritt i, jeg skal den. Hvorfor Hæ? August! Nei! Ei, stå stille! Ja, det er VN. VN driver og svømmer i lufta, og det har jeg på film. Innocent. Ja, du driver og svømmer i lufta, nå svømmer du i vann her. Jo, det er skulle. Ja, men du svømmer i lufta. Innocent. Du sa innocent. Har noen tatt pistolen? VN har ikke satt innocent. Jo. Jo, jeg sa det først. Han sa det sist. Hva får du da egentlig nytte av med pistolen? Han er den beste pistolen av alle, da. Kan jeg one-shotte? Jeg har det pistol, så kan du skytte med. Jeg har en pistol. Han one-shotter, ja. Hæ? Jeg er med færre nå, bare som jeg sagt. Ja. Au. Ei, du vet? Ei! Du er så dum! Hva dum er det? Every time! Every time! Du er så dum, Lasse. Hvor er det, folk, henne? Skal jeg... Hva? Jeg gikk bare forbi ferry, altså! Kroppen min stod pip! Lasse, hvor er du? Nei, jeg er ved igjen. Dere går! Nei, jeg er ved... Ja, der hvor du sto! Bak deg! Noen skyter meg! Det er bare du og ferry igjen. Ja! Ja, nå vant ferry den der... Lille... Hvorfor dør jeg alltid først? Hvorfor dør jeg alltid først, hæ? Kan vi ta litt... Kan vi prøve å ta litt tid nå, hvem som... Å, nå brenner ferry til døden, da. Jeg dør ikke. Men kan vi prøve å ta litt tid og ikke bare gjette på sånn jeg føler det sånn. Ferry var bare traitor da. Ja, men sånn sånn som du gjorde, August. Jeg føler... Jeg skjønte på at det var deg. Jeg tok en råsjanse, og det var du faktisk deg. Ja. Ikke ta råsjanse da. Jo, noen ganger må man ta det man føler. Altså, jeg så jo at... Ta det man føler, that's what she said. Ja. Skal du legge deg ut på YouTube? Noen driver og skyter, noen bare skjer. Ja. Ok. Du får vel... Hvor lenge lager du videoen din, Lasse? Rundt 10 minutter. Innsatt. Hvor lenge har vi spilt da? Rundt 6 minutter, tror jeg. Jeg har spilt 2 runder, så... Nei, 3 runder. 4 runder. Ja, 20 minutter. Ja, noen skjøt meg. 20 minutter, nei. Jeg ser meg over Lasse. Kan du slutte? Jeg ser Marvel ikke av Lasse, og det er sånn lyd før han drept meg. VN skjøyte meg, han har sniper, og han sto i sånn... Nå blir jeg skjøyte. Lasse, ikke se på meg. Hvorfor skal du gå bak meg? Jeg stoler ikke på deg. Akkurat som jeg skal stole mer på deg. Jeg ser Mr. Ferry, han har hørt. Ja, fordi noen skjøyte meg. Jeg kan skjøyte noen i foten. Nei! Nei. Ja, du kan skyte meg i foten. Kan jeg skyte deg i foten, Lasse? Hvorfor skal du skyte meg i foten? Jeg stoler på at du kan skyte i foten. Ja, vel, da kan du skyte meg i foten. Ja, men jeg har ikke pistol. Kan du skyte deg i foten med denne? Du kan få pistolen min. Slå han da i foten. Ja, jeg finner han ikke. Jeg tar det med ro. Ja, sikkert. Skyter! Vent da. Ja, sånn. Okay. Au.
Nei, jeg har ikke pistolen. Ja, men han stod skjøyt på August. Ja. Hvorfor skjøyt på meg, Fari? Hæ? Hvorfor skjøyt på meg? Jeg skjøyt på deg. Lasse skjøyt på deg. Every time, ok? Ja, jeg blander for noen dere to. Hvorfor skjøyt du på meg? Ja. Jeg føler ikke at dette har gått så fort. Jeg føler ikke at dette har gått veldig fort. Når du har to skjøyt på siden av deg, eller når du alle er her, og du skjøyter én, det er ikke så vanskelig å skjønne det. Ja, men sånn, du, jeg hadde tenkt å si om at du skjøyt jo ferdig. Ja, nå. Runde til runde. Hva skjøyt? Men, har du sånn stoppklokke på lenge du filmer? Nei. Eller? Nei, jeg tenker bare å si at etter den runden, så... Avslutter vi. Ja, det er med å stikke ned i øvrigt, så det passer ganske bra. Ja. Men, legger du kanalen sammen med VN, eller? Nei, ikke den. Den er sluttet med. Den også? Den også? Jeg har ikke sluttet med noen andre. Ok. Boom. Bruker opp ammo på meg, ja. Jeg har 150 ammo, så det... Ja, men reloader ikke ammo. Ja, men du tar rundt 50 skudd og dreper en person med den der. Ja, men den har rapid fire. Ja, men fortsatt, du har ikke evig ammo. Å, jo, du reloader... Innocent. Du... Jeg ser August og... Lasse. Ja. Nei! Kan jeg skytte dere i foten hvis... Ja, jeg har pistol. Jeg har også pistol. Nei, du. Sånn. Okay. Henne er dere. Stoler. Jeg er ferdig. Jeg bare sier det. Ja. Jeg stoler på deg, August. Jeg stoler også på deg. Jeg føler deg ved henne. Marvel-klan Lasse. Henne er dere. Her. Kan jeg skytte deg i foten, så stoler jeg på deg, Lasse. Ja. Jeg hadde blitt skutt i foten, så jeg hadde helst ikke lyst til å bruke halve livet mitt. Ok, henne er du. Her! Ja, vent da. Ja, da trenger jeg ikke å skytte deg i foten hvis du allerede er skutt. Ja, hvis alle er hurt, så stoler jeg på. Så... Er ben hurt? Jeg har en stand-off med pistolen vår. Er ben hurt? Skulle, som vi gjorde sist? Ja! Jeg begynner! Tjung! Nei. Ok, VN kom. Vi har russisk rullett, ok? Jeg har støkket meg. Hvordan? Det er terroristen, vær så god. Jeg har ikke vært med. Ja, men er du terrorist? Ja, jeg føler at det ikke er så trygt å gå bak oss for meg. Nei, fordi sånn, jeg pleier å bli hengen litt etter oss, og da... Jeg vet hvor han er! Var du den, August? Ah, nei, han er over der, da. Fuck. Du er han! Nei, det er du! Bare ikke verke han! Han er han! Ved deg! Ben er den. Jeg suspekter den. Og der er han! Erkan! Selvfølgelig ikke. Ja, da avslutter vi med en superbra... Tusen takk for å se på, like, kommentere og subscribe. Ses vi i neste episode av TTT. Ha det bra!